skal lese fra 1. Mosebok 15, 7-12. Og han sa til ham, «Jeg er Herren, som førte deg ut fra Ura i Kaldea for å gi deg dette landet i arv.» Abraham sa, «Herre min Gud, hvordan kan jeg vite at jeg skal få det i arv?» Da svarte han, «Hent meg 3 års kvig og 3 års geit og 1 årsvær, 1 turteldue og 1 dueunge.» Abraham hentet dette til ham, skar dyrene i 2 og la delene rett overfor hverandre. Men fuglene skar han ikke i 2. Råfuglene slo ned på skrottene, men Abraham drev dem vekk. Da solen holdt på å gå ned, falt en dyp søvn over Abraham. Og se, redselen og sorte mørket falt over ham. Så skal jeg lese fra 17 til 18. Solen gikk ned, og det ble mørk. Og se, en rykende ovn kom til syne, og en flammende fakkel for mellom kjøttstykkene. Den dagen sluttet Herren en pakt med Abraham. Yes. Skal jeg trykke på noe? Ikke det? Nei, det var jo tidenes rareste tekst leste høyt da. Tenkte jeg mens jeg hørte han lest, det var jo min plan at skulle bli lest opp, og så tenkte jeg nå at dette her skjønner jeg sikkert ingenting av. Men jeg skal prøve å forklare. Ja, men så kjekt å se dere. Jeg ser masse lys her nå, men kjekt å være sammen med dere her på Viken. Jeg heter Andreas Evensen, jeg er 32 år, gift og har 3 gutter. Bor i Knappen på Vik. Jeg vet ikke om det er på Vik eller på Tofte, i hvert fall i Knappen, men at du flytter der til. Sånn at når jeg fra Vik til Knappen, så når jeg skulle skrive ut talen min i dag, så fant jeg ikke ledningene til skriveren. For de ligger i en kasse som ikke, ikke har funnet fram enda. Så det, sånn gikk det. Og jeg jobber da som noe som heter daglig leder i IMF Ung, som er barneomsarbeidet til Indre Misjonsforbundet, som også Refuel og Indre og sånt en del av. Jeg skal tale til dere denne helgen. Nå er jeg litt sånn her, for jeg kjenner jo noen av dere, men jeg har ikke snakket med så veldig mange om akkurat tema frihet, men de som styrer med dette arrangementet, de har jo hatt sine tanker, og så er jeg litt sånn spent på om jeg treffer der dere er. Jeg er jo blitt en gammel mann på 32 år, en stund siden jeg var på deres alder, de fleste av dere. Sånn at jeg er litt så usikker på hva er det som rører seg i dere, hva tenker dere på når dere hører ordet frihet, og på en sånn kristen greie, hva er fri, å være fri og frihet for dere? Så det jeg tenkte jeg bare å komme til litt til da, hvis at jeg bommer fullstendig i kveld på det jeg skal si, så er jeg her i kveld, og så er jeg her i morgen, eller hvis jeg treffer, så er det veldig på høy, så er jeg veldig tilgjengelig på sånn, hvis noen vil komme bort til meg og si at jeg skjønte ikke helt, Andreas, hva du snakket om i går. Og så kan vi få en prat om det, sånn at det er ikke litt at jeg står og snakker om masse greier som ikke dere forstår, men nå kan vi få tatt det opp, bare sånn at det er mulig å gjøre. Jeg tror jeg skal be en bønn, så skal jeg si litt. Her har jeg lyst til å takke deg for at vi får lov til å være her. Og takk for det lovsangen, vi får lov til å lovsynge deg. Takk for at vi får være sammen om deg. Takk for at du kjenner oss alle sammen. Du vet hva vi tenker på når vi hører ordet frihet, og om deg, og om forskjellige andre ting. Og du vet også at både meg og de andre, vi har andre ting å tenke på som kan ta litt plass når vi skal komme på et møte, lovsynge deg, høre fra Bibelen. Jeg har lyst til å be om at du må la oss få slippe under dette her nå, sånn at vi kan få lov til å ta imot det som du vil si. La bekymringer, kjipe tanker og andre ting, la det få lov til å hvile litt nå. Vi legger det fremfor deg, og ber om at du må ta deg av det. Og så ber om at vi får ta imot det som du vil si oss. Amen. Se for deg det at Gud, kanskje litt vanskelig å se for seg at Gud skal gjøre det, men se for at Gud, han sier til deg, jeg har lyst til å gjøre en avtale med deg, en pakt eller en avtale med deg. Og så sier han, ok, du får kjenne meg,
du får være mitt barn. Altså nå er jeg, når jeg snakker om meg, så er det ikke meg, men det er Gud. Være mitt barn, bli tilgitt alle dine synder, få byttet skammen ut med en ny identitet som Guds barn. Få en ny retning i livet, få den hellige ånden i hjertet som en sånn sikkerhet for at vi hører Jesus til. Som hjelper, som veileder. Du får noe som vi kaller for nådegaver, eller en eller flere nådegaver. Du får Jesus som Herre i livet, rett til å be til Gud hver eneste dag. Du får lov til å dele videre det du har fått av meg til andre. Du kan potensielt bli forfulgt for det du tror på meg, men det er på en måte en del av den pakken. Og så får du en evighet sammen med meg, der fokus ikke er på meg og deg egentlig, men på Gud og på Jesus som er i sentrum. Får vi en evighet sammen med han, der han som har skapt oss får være sentrum, og vi får være sammen med han. Og så videre. Vi kunne tatt ganske mange flere ting i den pakken da, som Gud har lyst til å gi, det som han tilbyr i den avtalen. Og så lurer jeg på, hvor mye hadde du gått inn med i den avtalen? Hvis du ikke hadde hatt mulighet til å få alt dette her av Gud, vi inngår en avtale, vi blir venner, du får kjenne meg. Hvor mye hadde du vært villig til å gi inn i den avtalen for at det skulle bli noe av? Er det liksom 10% eller 30%? Kunne du komme på noen flere møter på Refuel? Kunne du begynt å lese litt i Bibelen? Kunne du vært leder på en leir hvis Hogne spurte deg om det? Eller andre spurte deg? Kunne du rydde rommet ditt litt oftere når foreldrene spurte om det? For det er jo en viktig ting. Like viktig som kanskje å være leder på leir, er det å ta ansvar hjemme. Mange forskjellige ting. Hvor mye ville du gått inn med i denne avtalen der? Eller hvor mye ville du trukket fra? Ok Gud, jeg kan gjerne kjenne deg, være ditt barn, få tilgivelse for syndene, men det er med liksom å omvende seg fra et gammelt liv og gå en ny retning av Jesus som Herre, høres jo litt voldsomt ut. Jeg har lyst til å velge en slags sånn light-løsning, der jeg får lov til å gi deg noe, du får en del av livet mitt, men så vil jeg være fri nok da til å styre med en del av livet mitt på egen hånd. Jeg tar noe, men ikke alt. Vil du kanskje trukket vekk noe for å være med på den avtalen? Hva tror du Gud hadde sagt? Dette blir sånn helt hypotetisk. Det blir sånn at kanskje det er ingen som klarer å sette seg inn i akkurat det. Det klarer ikke jeg selv engang, men helt sånn der. Hva tror du Gud hadde sagt til det? Jeg går inn med det, eller jeg trekker fra det i den avtalen. Når Therese leste den historien som jeg hadde valgt da, som var masse forskjellige greier som skjedde, så er det faktisk en historie der Gud faktisk gjør en sånn, lager en avtale med Abraham. Ikke om alt dette her som jeg har nevnt nå, denne her pakken, på en måte frelsespakken eller frihetspakken, som vi får av Gud, men egentlig en avtale om å få en sønn, og få et stort folk, et stort slekt etter seg, og så få et land som de skulle bo i. Denne avtalen er på en måte et forbilde da, på den avtalen som jeg snakker om. Det som Gud har lyst til å gi oss i sin frelse, når han vil frelse, når han vil sette oss fri, i stedet i sin frihet. Abraham, som kanskje noen av dere har hørt om, han var jo utvalgt av Gud. Han var i Ur i Kaldea, som vi hørte, og Gud kalte han ut derfra, dra vekk fra ditt land, ditt folk, og gå til det landet jeg vil vise deg. Jeg skal gjøre deg til et stort folk, og du skal bli til en velsignelse. Og i deg, Abraham, din slekt, skal alle jordens etter slekter, alle folk på jorden, bli velsignet. Det er mot begynnelsen til Israels folket, de som vi leser om i Gamle Testamentet. Hovedmålet til Gud, det var jo et mål at det skulle bli et stort folk og få dette landet, men hovedmålet det var at fra dette folket her, så skulle da Jesus stige fram og bli født og komme som den lovede Messias som Gud lovde gjennom hele Gamle Testamentet. Abraham han var 75 år når han fikk dette kallet, når Gud dro han ut fra Ur i Kaldea, ba han reise til det som vi kjenner som Israel. Han var utvalgt. Han hadde ikke fått barn. Kona hans kunne ikke få barn. Og sånn gikk årene. Han fikk en sånn løfter, Abraham, du skal få en stor slekt, du skal få dette landet, men han ble litt lei, han hadde 75 år og ikke fått unge, og så får du fått løfter om at nå, du skal få et barn. Du kan kanskje skjønne Abraham at han er litt sånn her, hva skjer her Gud? Vi må få litt fortgang i sakene. Og så spør han jo, som vi hørte i denne bibelteksten, Herre min Gud, hvordan kan jeg vite at jeg skal få det i arv, altså dette landet? Jeg har jo ikke en etterkommer. Det er jo en sånn fyr i slekt min i Damaskus. Et land ved siden av. Han er den nærmeste. Er det han du snakker om her? Og så fornyer Gud dette her løftet.
Og da stiller Gud et spørsmål. Herre min Gud, hvordan kan jeg vite at jeg skal få dette her, det som du lover meg i den avtalen? Og så kommer Gud med et rart svar, kanskje i våre øyne. Men på den tiden så tror jeg Abraham skjønte hva som skjedde her. For han ber han finne fram disse ulike dyrene som vi fikk høre om, og gjøre noe med det. Og han vet hva det betyr. For han finner de dyrene, og så deler han de to, og så legger han de på en måte liksom fra hverandre, mest sannsynlig på et eller annet åpent sted, fra hverandre sånn bortover sånn, sånn at det var på en måte mulig å gå gjennom disse dyrene her. Og så var det noen turtelduer som jeg ikke har penning på, for de gjorde ikke noe med, men de lå seg på siden. Men da gjorde dette her. Og han forstår det at her vil Gud inngå en avtale med meg. Og inngå en pakt, for det var sånn de gjorde det på den tiden. Hvis to personer ble enige om, skal vi inngå en avtale om for eksempel, kan jeg kjøpe det av deg, eller kjøpe det landområdet der, så gjorde de det på denne måten her, når de inngikk en sånn avtale. Og det vanlige var jo at når de gjorde dette, ok, finn disse dyrene, vi deler dem opp, vi legger dem opp som dette her, så skulle da jeg, for eksempel, jeg ville kjøpe en stor åker og sånt av naboen min der borte, og så, ok, da gikk jeg gjennom. Lå dyrene her, jeg går gjennom, og så, fordi at jeg da, så sa jeg at jeg betaler deg 1 million for den tidens valuta, og så sier han, ok, da går jeg gjennom her. Så gikk begge to gjennom denne her, disse dyrene her, for å inngå denne avtalen. Og det som de gjorde da, det var de sa, at jeg, ok, hvis jeg ikke betaler deg 1 million i den valutaen der, da må jeg dø. Og så sier han her, hvis jeg ikke gir deg dette landområdet som du har kjøpt av meg, så må jeg dø. Altså de forplikter seg til hverandre, hvis den ene brøt avtalen, da måtte de dø. Så alvorlig var det. Ok, så var det Gud gjorde. Han sa, jeg vil inngå en avtale med deg, en pakt. Og Abraham skjønte dette her. Begge to skulle gå inn med sitt eget liv. Kanskje litt rart at Gud vil inngå en sånn avtale. Derfor måtte han, sånn som Abraham ville forstått det, at ok, Gud, han vil gjøre noe. Han lover ganske mye greit land og sånn. Og så skulle Abraham på en måte gå inn med sin andel for at dette skulle bli en skikkelig avtale. Og så var en avtale, sånn som Abraham måtte hørte, med betingelser. Altså han måtte gjøre noe selv for at dette skulle bli noe av. Han måtte oppfylle visse sånne kriterier, gjøre noe for at han skulle få det landet og det folket. Sånn måtte Abraham ha tenkt. Og vi kan jo tenke gjennom hvordan det ville gått med en sånn avtale. Når vi leser om Abraham, så leser vi to plasser. Det er litt interessant med Bibelen, at det er veldig lite sånn her, nei, vi må ikke skrive om noe av det og det og det skjedde. Men det er akkurat så de tenkte, de forfatterne, og ånden, den hellige ånden var med når de skrev ned, at jo, vi må skrive om de her kjipe historiene. Vi må løfte om alt som skjedde, alt den dritten de gjorde, sånn at folk skal se senere at de som levde på Bibels tid, de var syndere, de gjorde det som var galt, mot Gud, og det må vi ha fram, så vi skjønner det at disse her trengte Guds frelse. Men det står to ganger at faktisk Abraham, han reiser med konen sin Sara til først til Egypt, og så til et annet land, og så lyger han da, for Sara var vist kjempepen, utrolig fin, så han var redd for at de skulle drepe han hvis han sa at dette var konen hans. Så han sier, det er bare søsteren min, for liksom å slippe unna. Altså han løg til disse her kongene. Dette så jo Gud, han skjønte det. Så han brøt Guds bud, ganske alvorlig, to ganger. Og kapittel etter denne avtalen, så har han blitt enda eldre, og han blir enda mer lei og lurer på hva som skjer. Så Sara og Abraham, de tar på en måte saken i egne hender, og så får han barn med Hagar, som er slave, altså slavekunde, tjenestekvinnen. Han får barn med henne, så sier de at, ok, dette her er det barnet som Gud har lovt. Og så prøver de på en måte å lure Gud, da, og gjøre masse greier. Så tenk at det skulle vært opp til Abraham og fått, altså i den avtalen, det skulle vært opp til Abraham å oppfylle visse sånne kriterier, ting han skulle gjøre. Så hadde denne avtalen røket ganske kjapt. Så ganske få uker siden etter denne avtalen, så hadde det røket, og lenge før det også. Det er jo bare noen få ting vi vet om som står i Bibelen, så skjedde det masse annet greier som gjør at han hadde ikke hatt sjans til å oppfylle disse betingelsene, disse kriteriene.
Ja, det røker ganske fort hvis det er opp til Abraham og det han skulle prestere, gjøre, få til når han trodde på Gud. Da hadde han blitt brutt, og han selv måtte dø. Selv om dette virker litt sånn, det skjedde for lenge siden, det her snakket om tjeneste jenter som får barn og så med forskjellige ting, så litt sånn litt langt vekk fra vår kultur, så sier det noe om at egentlig, sånn uavhengig av sånn kulturer, hvor vi lever, hva år vi lever i, så er det to måter, to slags avtaler vi kan ha med Gud. Eller tenke selv i hvert fall. Den ene, det er en sånn betinget, en betingelse. Der måtte Gud love noe, og så tenker vi, ok, da må jeg gå inn med et eller annet for å oppfylle et eller annet greier, sånn at jeg skal få det som Gud gir meg. Eller så er det en sånn ubetinget, altså uten betingelse, der Gud bare gir, og så får vi lov til å ta imot. Og så er det ingenting igjen for oss liksom å betale tilbake. Det er ikke en sånn 10% eller 5%, er det noe vi skal gå inn med. Men da bare får vi av Gud, og så er det ingen betingelser. Og så ryker det på en måte ikke fordi at vi ikke får til å leve som vi skal. På en måte er det sånn at hvis det er en betingelse for meg å tilhøre Gud, og være frelst og fri og kjenne Jesus og få evig liv og alt det som er i denne pakken her, så er det på en måte opp til meg da. Og Gud gjør jo sitt, sant? Men hvis det skulle være betingelse at jeg skulle få til et eller annet, så er det jo til synes opp til meg. Jeg vet jo at Gud, han holder jo det han lover, for han er jo Gud. Men så er det meg da som ikke fikser dette, og så er det deg som ikke fikser det. Eller så er det opp til Gud alene å ordne det han kan ordne, holde de løftene, og så får vi på en måte bare være liksom på sidelinjen og ta imot det som han vil si. Så det er en sånn ubetinget avtale. Kan vi spørre, hva avtale har du med Gud? Hva tror du, hva tenker du om ditt forhold til Gud? Er det sånn at han gir, og du får ta imot, og så lever vi livene våre utifra det? Ikke liksom fri til å gjøre hva vi vil, men vi følger Jesus utifra det vi har fått, ubetinget. Eller er det sånn at du tenker at ja, jeg må nesten bidra litt inn i dette regnestykket, denne avtalen her? Jeg vet hvertfall, hvis du er der i det siste da, så blir du aldri fri. Altså hvis du skal tenke deg at jeg må ha et eller annet greier å si i denne frelsesaken, i denne pakken der, for at det skal bli til virkelighet, så blir du aldri fri. Du kommer til å leve med en sånn der som strev hele livet, som ikke fører frem til det evige liv. Nå høres jeg enda eldre ut når jeg sier sånn som det her, men når jeg var på deres alder, jeg tenker ikke på deg, Martin, eller noen andre, men sånn tenåring. Så jeg hadde hørt utrolig mye om Jesus. Jeg har vokst opp i et kristent hjem, begge på mine foreldre, de trodde på Jesus, og de delte troen med oss. Min far var til og med jobbet sånn som meg, og jeg var på enormt mange møter på søndagsskole og alle mine sånne leir og alt det greiene her. Jeg hadde hørt enormt mange andakter om Jesus, og om det eneste måtte gjøre var å tro, og det var av nåde, altså ufortjent, gratis vi kunne få det. Jeg hadde jo lært Johannes 3,16 på opp til mange møter, at det ikke var opp til oss, og så trodde jeg på en måte på det, men samtidig så hadde jeg liksom ikke fred, og var ikke fri ifra det jeg selv tenkte jeg skulle få til. Det var akkurat som at jeg hørte en andakt om dette her, og så var det akkurat som at det bare gjaldt frem til første gangen jeg gjorde en synd etter jeg hørte denne andakten. Eller til første gangen jeg liksom ikke fikset et eller annet sånn kristent jeg skulle gjøre, om det var å lese Bibel eller be, eller følge med på en tale, eller hva det måtte være. Så ble det på en måte til syvende sist opp til meg. Så fikk jeg liksom ny tro hver gang jeg var på møte. Ja, det er jo Jesus som har fikset greiene her. Fikset min frelse, satt meg fri, og så bare var det tilbake til hva jeg skulle fikse. Jeg måtte trodde på dette her, men samtidig så har ikke jeg fred inni meg, sånn at jeg kunne hvile i det og tenke at Gud han har kontroll over denne frelsen. Det var enormt sånn berg- og dalbane. Når jeg var på leir og sånn, en eller annen sånn kristenfestival, så var det sånn kjempestemning, og så kom jeg hjem igjen, så var det kjempedårlig stemning, for da var alt det der vekke. Det var en slags sånn betinget avtale jeg hadde med Gud. Sånn trodde jeg, sånn tenkte jeg, det på en måte levde jeg i. Det var på en måte opp til meg å fikse dette.
Og hva var problemet mitt? Jeg tror at jeg trodde at jeg egentlig kunne fikse å leve som en kristen. Bare jeg ga litt ekstra gass. Hvis det var litt mer disiplinert, hvis jeg bare leste litt mer i Bibelen, hvis det var bare litt til, men så fikk jeg det på en måte aldri til, men jeg tenkte at hvis jeg bare får litt mer trykk over dette her, så skal dette her gå bra. Så får jeg gjort min del av dette her. Og så forstod jeg heller ikke at Jesus, han hadde jo faktisk, som jeg hadde hørt utrolig mange ganger, han hadde ordnet alt sammen. Det var liksom ferdig prestert, det som jeg skulle få, det som jeg skulle leve og få lov til å tro. Det hadde han gjort ferdig for meg. Altså det han gjorde var ikke for sin del, men han gjorde jo mitt. Når han levde, døde og stod opp igjen. Og kanskje mange har hørt det at vi ikke trenger å gjøre noe for å være kristne. Og det er helt sant. Men så er det enda mer sant det at vi kan ikke gjøre noe for å så bidra i denne avtalen med Gud, eller den frelsen, eller det å være en kristen, og få ha det evige livet, ha tilgivelse for våre synder. Vi kan ikke gjøre noe på grunn av våre synder. Vi har det ikke i oss til å klare det. Og sånn var det for Abraham, for alle som vi leser i Bibelen, for alle som er her inne, om det så er hogne som står på her ute, sånn er det for alle. Det er ingen som har det i seg til å gi inn sin del av avtalen. Derfor så blir ikke vi regnet med egentlig i denne avtalen her. Altså frelse eller frihet, det er liksom ikke en sånn gruppearbeid der alle deltar litt, men så er det Gud som er lederen for gruppearbeidet, som alltid sitter igjennom og gjør det som det meste parten. Du kjenner til det. Det er alltid en som liksom er mest. Han sitter igjen med alt til slutt. Men vi andre er liksom med. Det er ikke sånn at Gud gjør sitt, og så gjør du ditt etterpå. Det er ikke en prosentandel for deg å gå inn med. Å gå for en betinget avtale der vi skal gå inn med noe, det går ikke. Du blir aldri fri. Og hvordan gikk det med denne pakten med Abraham? Ble den ubetinget eller betinget? Var det opp til Abraham, eller var det opp til Gud, eller var det opp til begge? Det vi leste da, det var at Abraham, hva skjedde med han? Han sovnet jo. Og det er jo litt sånn her, kanskje litt flaut egentlig, når Gud vil gjøre en avtale med deg, og så sovner han bare, og er vekket fra hele greien. Og så står det at en flammende fakkel og en ild, det for inn mellom kjøttstykkene. Og da er det et bilde på at Gud, han gikk inn, og så sa han det her, jeg og jeg alene, jeg gir alt dette her inn i denne avtalen. Jeg gir meg selv inn i avtalen, hvis jeg bryter avtalen, så må jeg dø. Altså han stod inne for det med sitt eget liv. Mens Abraham, han lå liksom her borte. Så lå han og sov. Og var ikke regnet med i den avtalen i hele tatt. Og så når han stod opp igjen, så hadde bare Gud fikset alt. Uten at han fikk lov til å være med. Gud tok på sitt omkostningene ansvaret for pakten. Han gikk inn med sitt eget liv. Og det var opp til Gud. Det var opp til Gud. Opp til Gud å fikse det sånn at han skulle få løft. Få barn, få en slekt, få et land som han også fikk. Uten betingelser for Abraham. Og sånn er det også for oss. Skal du ha del i denne avtalen, den pakken, så er det det samme. Da må du på en måte få være på utsiden her. Mens Gud, han får fikse alt. Og har fikset alt for deg. Jeg skal bare lese et par sånne korte avsnitt. Fra et brev som heter Galaterbrevet, som Paulus skrev i Nytestamentet, så sier han noe om hva Jesus har gjort. Han har kjøpt oss fri. Da står det i Galaterne 3:13. Men Kristus kjøpte oss fri ifra lovens forbannelse, da han kom under forbannelse for vår skyld. For det står skrevet, forbannet er verden som henger på et tre. Så står det 4:4-5. Men i tidens fylde sendte Gud sin sønn, født av en kvinne og født under loven. Han skulle kjøpe fri dem som står under loven, så vi kunne få retten til å være Guds barn. Kjøpt fri ifra lovens forbannelse, ifra loven. Og Jesus ble født under loven, står det. Så han ble født inn under de samme betingelsene som meg, under den samme loven, under de samme budene som de andre jødene ble født inn under.
under de kravene fra Gud som sier at du skal elske meg av hele ditt hjerte, hele din sjel, all din makt, og de andre som deg selv. At jeg skal være på toppen. Det ble han født inn under. At du ikke skulle drive ho, bryte ekteskap, ikke lyge, ikke stjele, ikke baktale. Og så alt det andre greiene. Som er født inn under det, han ble forpliktet seg til å gjøre det, og så fullførte han det. Han oppfylte alt sammen. Ikke for seg selv, men for deg. Altså når Gud så dette her, at Jesus gjorde dette, oppfylte loven, og gjorde alt sammen, så ser han at her er det en som gjør det, i stedet for Andreas. I stedet for alle mennesker, er det en som ordner opp for deg, som presterer for deg. Samtidig så tar Jesus på seg den forbannelsen, den straffen, over alle som ikke har holdt disse budene. Som har gjort det, ikke har gjort det de skulle gjøre og være. Så kommer han under den straffen, sånn at når Gud straffer Jesus på korset, så gjør han det i stedet for meg, og deg, og dere andre, og alle mennesker. Så presterer Jesus i stedet for oss, og så sier Gud, det gjorde han for Andreas. Og han ser det som at jeg skulle gjort det. Han tok ansvaret for all skyld, alt som vi har gjort og kommer til å gjøre, og all skammen. Du vet den følelsen du sitter med når du ikke har gjort, fått ting skikkelig til. Om vi kaller det for synd, eller at vi ikke liksom har fått det til på en prøve, eller fotballkampen vi spiller på, hva det måtte være. Den følelsen vi sitter med når vi tenker at det er noe galt med meg. Det er ikke bare at jeg har gjort noe galt, men jeg føler meg liksom så dårlig. Det er noe galt med meg. Den skammen der, den tok han på seg på korset. Og så får vi erstatte skammen med å være Guds barn, elsket av Gud. Han byttet sin syndfrihet med vår skyld, og sin rett til å være Guds barn med din og min skam. Hvor var du når det skjedde? Hvor var jeg når det skjedde? Vi er selvfølgelig ikke født, men hvor var noen mennesker når det skjedde? Vi var ikke regnet med. Det skjedde helt utenfor oss. Den prestasjonen Jesus gjorde, det var ikke vi blandet inn i. Det var utenfor oss. Men så gjelder dette her deg. Det gjelder hver dag for meg. Det gjelder ikke bare mellom møtene, eller frem til neste gang jeg gjør en synd, eller frem til neste gang jeg ikke får til å leve skikkelig som en kristen. Men det gjelder hver dag, så vet jeg at Gud, han ser ikke på meg og mitt liv, og hva jeg måtte få til og ikke. Det er ikke det avtalen min med Gud handler om, men han ser Jesus sitt liv, Jesus sin død, Jesus sin oppstandelse. Og jeg er liksom utelukket fra dette her. Jeg er fri ifra å måtte prestere for at Gud skulle like meg eller elske meg, være glad i meg, velsigne meg, bevare meg hos seg. Jeg er fri fordi at Jesus har prestert for meg. Jeg er fri ifra å måtte prestere for å skulle tilhøre Gud. Hva er det med troen? Troen er jo ganske viktig. Men det som er litt viktig, som vi alle må skjønne, at troen er ikke en prestasjon, sånn at jeg nå skal si, ja, nå har vi hørt masse greier om Jesus, og så da, nå må dere liksom gjøre deres del, og det er tro. Men å tro, det er å stole på at det som Jesus gjorde, det er bra nok for Gud. Å tro, det er å komme til Jesus og si, fikser ikke livet. Kanskje ikke som menneske, heller ikke som kristen. Jeg kommer med det jeg har. Og så tror jeg på det, Jesus, at du har ordnet opp for meg. Det er å stole på at han har prestert for deg. Du skal få komme til Jesus sånn som du er. Du skal få tro det som han gjorde. Skal jeg be en bønn? Herre, vil takke deg for denne historien som er litt spesiell om Abraham og pakten. Takk for at han ble helt utelukket fra dette her. Mens han lå og sov, så for du mellom kjøttstykkene. Og du sa, jeg står inne for dette med mitt liv. Du bar alle omkostningene. Og takk for at det er sånn også i dag. At vi ikke er regnet med dette her regnestykket, denne avtalen, men du lover at du gir, og så har du gjort alt som skal til, og de skal få dette her. Og jeg ber om at de kan få lov til å tro det, stole på det, få lov til å senke skuldrene, kjenne det at vi er fri,
ifra å prestere og yte noe for at du skal være glad og elske oss og tilgi oss. Vi får lov til å tro det, fordi du har ordnet opp alt for oss, Jesus. Amen.